Da var det dags for en ny Brynepodden, og i dag så skal vi hive oss på motorkamelen, som vi sa når vi var ungdommer og unge. Ikke sykkelkamelen, men motorkamelen. Vi skal rett og slett få storfint besøk av Sondre Haga, og mest kjent som Gekko i motorsportmiljøet. Og for all del, ikke glem at du hører på Brynepoddene. Ja, Sondre Gekko Haga, altså jeg som er selger og driver med en del økonomi. Jeg husker jo Gekko fra denne her Wall Street-filmen, men det er ikke der ditt navn, kallen han kom ifra. Nei, det er ikke helt derfra, men det er ikke langt fra heller. Nei, det er jo, når vi skal over til noe som heter X-Trail, blant annet, og du... Det er liksom sånn, ja, det er så mange som ikke vet hva jeg driver med. Har du lyst til å dra den selv, hva du driver med? Ja, jeg kan jo ta en kort oppsummering. Jeg driver jo med motorsporten som heter trail. Det er vel kanskje den eneste motorsporten som ikke handler om å komme førstemann i mål. Men det handler om å holde balansen på sykkelen, der du skal lavere og ta beina i bakken. Og det er den som har minst mulig bein i bakken, det er den som vinner. Sånn, så dette var jo faktisk en del som vi gjorde når vi var unge, rekna nok uten motoriserte kjøretøy, men så vi kjenner jo til den, du forklarer det sånn. Ja, nei, det er faktisk to grener der. Det er en med motorsykkel og en med trøsykkel, som heter bike trail. Så nei, det er nok mer kjent, eller mer kjent, gjerne egentlig lett å forstå når folk bare kommer litt inn i det. Og det som er litt unikt med deg, Sondre, at du har ekstremt mange gullmedaljer, og det begynte allerede som junior-rutter. Og vi kan jo høre litt om hvordan det høres ut når du er på trening. Så her er du rett og slett midt i skauen og trener, og det er klart, det er ganske tøft det du holder på med. Det er ekstremt bratte nivåer, og du må ha en hjelper. Og denne her sporten, hvor stor er den egentlig? Ja, det er et godt spørsmål. I Norge så er vi rett over 1000 lisensierte utøvere, som egentlig er ganske bra, og det er for eksempel mer enn skihopp og kombinert og den type ting som er ganske stort i Norge. Men på verdensbasis så er det desidert størst i Spania, det er liksom hovedstaden for idretten. Og så er det veldig mye i Europa generelt. Et rent tal, det har jeg ikke, men i Frankrike, Italia, og det er faktisk ganske mange i Japan som driver med det. Jeg har vært og kjørt i Meksiko, der også er det også mange galninger, så nei, verdensbasis er det en helt greie store idrett. Ja, jeg vil jo si det er mer enn en helt greie store idrett, men du ble altså verdensmester i Trail 2 i fjor. Du er norgesmester, du er europamester, du er norgescupvinner, du er nordiskmester. Jeg skal ikke ta alle mesterskaper du har vunnet, og du er en enkel sjel fra Hommersåk. Litt tilbake til den tiden du begynte med dette. Det er sånne dumme spørsmål, men hvorfor i all verden begynte du med dette? Nei, altså det er vel alle små gutters drøm å få lov å kjøre motorsykkel, tror jeg. Så det begynte jo egentlig med at jeg hadde et søskenbarn som drev med trail, og jeg gikk og maste i hvert fall i to år før jeg fikk lov å begynne. Og da drev jeg jo med den bike-trailen som snakket litt om i start. Jeg viste at jeg var interessert, og når jeg endelig var 8, da satte vi i gang, og jeg fikk min første trailsykkel, og siden det så har vi vel egentlig aldri sittet oss tilbake igjen, tror jeg. Men dette er jo blitt en sånn familiegreie, der du er både mor og far og søster vel ser med, og sikkert kjærest og tante og onkler, og Gud hjelper meg. Men det er litt sånn, alle vet at de spiller fotball og håndball og sånn, men hvordan ble dere sitt på i lokalmiljøet når dere holdt på med dette? Jeg skal si at jeg drev med fotball i starten, bare for å få en litt roligere overgang til motorsportverden. Nei, vi er vel som alle andre, vi begynte jo på fotball og drev med idrett, og vi var jo glad i idrett generelt i familien. Men akkurat hva det ble i trail, det er et godt spørsmål. Vi stiller oss kanskje det spørsmålet enda, men...
Jeg ble vel litt hektet alle mann, og det ble jo som om meg og farmen skulle lære det på likt. For han kunne jo heller egentlig ikke så mye fra, på forhånd. Og så plutselig så begynte søsteren min. Så var vi i gang, og så reiste vi hele familien på tur i bobil i 6-7 uker i strekk. Og nå jeg kjører ikke søsteren min lenger, så nå driver jo jeg, og farmen har vel blitt offisielt kalt manager nå, så da er vi jo en familiebedrift, absolutt. Men hvor tid er det du finner ut at dette er noe som du... Altså jeg bare tenker litt sånn tilbake til fotball, altså skårer du masse mål og er god, og så ser jo alle det, du merker det selv, men hvordan er det du merker at du blir, kan dette, oi, dette er noe jeg fikser? Nei, det er vel litt det samme, at det er resultater, og gjør du det bra på løp, så skjønner du jo fort at det er noe du har noe å gjøre i. Så nei, du gjør det litt bra på noen løp, og så får du lov å bli med på gjerne regionsteam, og så får du lov å bli med på juniorlandslag og kretslag. Og så det er jo egentlig litt det samme som i fotball, blant annet. Men hvor flinke har de vært å backa deg opp, disse klubbene, og kalle det distriktslager? Nei, det er jo selvfølgelig mindre enn det i noen andre idretter, men de har vært ganske flinke, vil jeg si, og de tar jo gjerne de stjerne som viser seg litt frem. De har jo lyst til å hjelpe dem til å bli så gode som de vil, og jeg hadde jo aldri greid å komme der i dag uten hjelpen fra, eller, hva skal jeg det, rekruttlandslaget eller noe sånt, som har hjulpet meg hele veien, og jeg har enda folk med meg som hjelper meg da, som hjelper meg nå. Men fortell litt om de som ikke er inne i denne idretten. Hvordan har de hjulpet deg? De har hjulpet meg med å, spesielt med tekniske ferdigheter, spesielt fordi hverken meg eller farmen eller har ikke så peiling, og de har typ leid inn en, vi har hatt en finsk trener med oss, som har vært topp 5 i verden på 90-tallet, tror jeg, eller sånn. Og han har liksom kommet og hjulpet oss med det han kan, og suttet oss på riktig kurs, og så lærer du litt på veien, og så tar det bare av til slutt. Men hvis vi hopper litt frem og alle de løper du har vært i hele verden og kjørt dette her, Japan nå for ikke så lenge siden. Når du kommer hjem til Hommersåk, tror du folk har den fjerneste anelse hvor stor du er egentlig det? Nei, altså, jeg skal ikke skryte på meg at jeg er mest i her, men det er jo det jeg elsker med å være hjemme, at da er jeg Sondre, han... fotballgutten mer enn trailutøveren, og får liksom koblet av og gjøre de tingene der. Men samtidig så tror jeg det er mange som vet å få med seg, og nå er vi i avisene der og litt på TV der, og selvfølgelig en verdensmestertittel og en europamestertittel, det er jo en ting som jeg vil si de fleste får med seg og hører om, i hvert fall i en bygd som Hommersåk og gjerne Norge også. Så jeg tror nok at ja, det er litt begge deler. Men hvis du ser litt stort på idretten, føler du at det ikke du har på en måte banet vei at rekrutteringen også har økt? Ja, det vil jeg si. Og spesielt de siste årene så har det plutselig vært der klubbtreninger har vært, nå har jeg ikke så mye tid til å være med klubbtreninger, men jeg har i hvert fall hørt og fått med meg at de har vært full bukke, sånn at de nesten må ha sagt at nei, dere må være med på neste kurs, fordi at nå har vi for mye folk. Og det synes jeg er veldig kult å høre. Og samtidig så ser vi også at det på Europamesterskap og VM så er det flere folk enn noen gang som er fra Norge. Så det er kult, synes jeg. Litt tilbake til denne reisingen, og hvis vi ser bare det rundt den 20. mai, så var du i Japan, du var i San Marino i begynnelsen av juni, Andorra, du skal til Kristiansand er du vår, og du skal til Spania når denne podden blir slept. Ekstremt mye reising, og da tenker jeg, som vi hadde snakket litt om før vi gikk på her, klarer du å koble av og prestere? For det er klart, det høres jo lett ut å klatre opp noen fjellskrenter, men der er det presisjon og trening mot det, og ikke minst det mentale, det tenker jeg på mest med hver. Hvordan rangerer du det mentale? Hvor mange prosent er det? Jeg tror det mentale i den idretten her er veldig, veldig avgjørende. For vi kjører jo mange løyper, som vil si, du har mange sjanser på å dride deg ut.
Og driver du deg ut i en lett løype eller vanskelig løype, så er det jo samme det. Du er nødt til å prestere alltid til enhver tid. Og nei, det, jeg vil si det mentale er absolutt veldig viktig. Og man har jo mye press fra team og sponsorer og sånne ting. Og det kan være konkurrenter som kommer bort til deg og sier at og nå leder du, nå må du gjøre det bra, hvis ikke så, eller typiske mind games. Ja, ja, men det er mange som gjør det, og det er jo en del av gamet. Så for min del så har det vært liksom å, det å bare takle det bra. Hvis noen vil gi deg press, eller hvis noen vil hvis noen vil si fra hvor dårlig du gjør det eller bra du gjør det, så samme det, du må bare du må kjøre ditt game. Og det, det er en ting jeg har fokusert mye på. Jeg tror det mentale er utrolig viktig i vår idrett, men også i alle idrett. Nå, selv nå til helgen så skal du ut i spansk mesterskap i, nå er jeg ikke så god på de uttalerne, Pobladura, det er riktig. Ja, stemmer det. Fortell litt om hvordan et mesterskap fungerer, og du sier det, sånn løypende, ta oss en liten kjapp gjennomgang, hvordan er det det virker, for jeg har forstått, der er, altså det er jo en løype, men flere øvelser i en ja, løype. Ja, ja. Så typisk en konkurranse så kommer vi frem på typ torsdagen. Fredagen, da har vi trening ut forbi løypene. Vi tester sykler og kjenner at alt er bra. Og på kvelden på fredagen, da går vi og ser på disse løypene. Planlegger akkurat hvor vi skal kjøre, hvor vi skal sette dekket, hvor vi skal sånn og sånn og sånn. Uten sykkel, du bare. Uten sykkel, kun vi går. Og videre på lørdagen så er det jo løpsdag, og da kjører vi... En seksjon er altså fem, vi kaller det piler, altså momenter, så en pil ville vært over en stein, og så er det typ 5-6 piler i hver seksjon. Og en seksjon tar fra halvannen til 2 minutter, og vi skal kjøre 12 sånne 2 ganger. Så får du en totaltid på deg som er 5 timer, og så skal du gjennomføre det på de 5 timene på færrest mulig prikker da. For jeg tenker på sånn, så nå er det jo Tour de France, og der er det jo også sånn, du har klatrere, du har spurtere, og der på en måte spurtere med å henge med for ikke bli diskvalifisert. Mm. Når du skal liksom, hvor er du god, og hva er det en skal se etter en, for det er jo forskjellige vanskelige skader. Ja, så kjører vi jo i bekk, og så kjører vi inndørs og utendørs, og bakker og steiner, og det er jo det som er så variert, og det er jo det jeg elsker med idretten, at det er så vanskelig å gå lei, fordi det er så sykt mange ulike typer hindre. Ja, du må bare snakke, du. Så nei, det er vanskelig å gå lei, rett og slett. For jeg forstår dette med X-Trail, det er jo på en måte den Champions League-greiene, og den er inndørs, og den har du ikke vunnet enda. Nei, den har jeg ikke vunnet, og det er jo på en måte den... X-en står for ekstrem trail, og den er inndørs, og der har vi jo gjerne opp til 10.000 publikummer også, så det er jo en faktor at det er litt press fra publikum. Og det er jo selvfølgelig et mål å vinne den, og det er den gjeveste, vil jeg si, og det er en av de kuleste også, fordi der er det publikum og TV, og det presset der også som jeg liker. Men det jeg forteller litt om den der X-trail-greiene der, det er jo ekstremt høyt nivå, og det er jo ikke bare for Gud og Kvermann å komme der, for det er jo en kvalifisering, og litt sånn som Tour de France, du må ha wildcard, og du må på en måte gjøre deg fortjent til det, og hvis du driter deg ut for mange ganger der, ser det rett ut igjen. Ja, altså, det er vel som idretten generelt, at det vinner eller forsvinner, så... Du må jo gi deg, hvis de føler du er verdt å få tjene en sjanse, så får du lov å være med. Og gjør du dårlig, så er det på hoved ut og rygg hjem igjen, alltid på seg. Så, nei, det er en gjeve konkurranse, og det å få lov å være med der er jo veldig kult, for det er jo kun 8 eller 9 inviterte som kjører den konkurransen. Så det er jo vanskelig bare å få lov å bli med. Absolutt. Og det er jeg veldig glad for å bare få lov å være med. Og der har jeg jo mitt beste løp på en fjerde plass. Fantastisk. Når du reiser rundt, hvor stor crew har du, og hva er det du drar med deg? Nei, altså fra begynnelsen av så har vi jo vært typ familien på tur med henger og syklerne baki og sånn. Og da har vi jo med oss sykler, verktøy, de vanlige tingene vi trenger for å kjøre et løp. Men nå er vi jo med i et fabriksteam der vi, hvor mange er vi? Det er
10 stykker, og så er vi 2 utøvere. Der vi har hver vår mekaniker, og så har vi hver vår kaller det assistent-minder som er med oss på løpet og hjelper oss inn i løypa. Ja, det er han som på en måte står og tar imot deg. Hvis du detter, så er det litt stemmer, ekkelt. Så får jeg ikke, så får jeg ikke få syklene typ opp på oss, og så står de der og tar imot syklene. Og så er vi jo teamsjef, og så er vi noen folk der. Så vi er jo en hel gjeng, og da kjører vi jo en hel trøkk, og vi har med oss, alle skal jo ha hver sin sykkel, vi har 2 sykler hver, og så har vi jo... Men da er det teamet som reiser, det er ikke bare du... Nei, så da reiser hele teamet. Så er vi noen av oss flyr, og mange kjører jo selve trøkken da. For du er jo med i et team nå, sette Gassgass fra Østerrike, eller et klubblag, blir det riktig å si? Nei, vi kaller det et fabriksteam. Så det kan vel sammenligne med et privat team egentlig, som ansetter deg for å få gode resultater og øke salget på syklene, kort forklart. Hvor viktig var det for deg å få være med i det teamet? For det er klart det blir jo lettere økonomisk selvfølgelig, det er jo en ting, men det er jo ikke hele biten. Nei, så altså, jeg har jo vært på flere fabriksteam før og sånn. Så det å få lov å være med på et fabriksteam er jo, det er jo en drømmesituasjon inn i idrettsverden. Og nei, hvis det er noe negativt, så er det jo det presset litt, eller det øker forventningene og sånn. Men det er en del av idretten, og det er jo bare sånne ting du må takle uansett hva sport du driver med. Det er jo litt det samme så sykling, altså der har du jo flere team, du har jo UNOX-team. Ja, veldig likt. Ja, så der kan du jo på en måte skifte lag, men føler du at du har gått opp på stien nå med dette Gassgass-teamet? Absolutt, og i fjor så vant jeg jo den klassen, og da klarte jeg at da er jeg jo i en situasjon der jeg kan snakke med flere team, og jeg kan heve prisen litt, kan du si det sånn, men det å komme i en sånn situasjon er jo vanskelig, og du ønsker jo alltid å finne den beste kontrakten, og det er jo ikke alltid penger det viktigste av alt. Du skal ha godt utstyr, og du skal ha hvor vil du bo hen, og det er mange ting som spiller inn. Og men jeg er jo veldig fornøyd med den kontrakten jeg har nå, og det å kunne få være en del av et så stort team, det er jo stort i seg selv. Vi skal ta en ørliten pause, så skal vi komme tilbake, så skal vi finne ut hvor god han var på skolebenken, den godeste Gekko. Du hører nå på Brynepoddene, en uavhengige og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Gå inn og se i vår nettbutikk på Brynepaddene med www.podbean.com og følg oss i sosiale medier. I sosiale medier, der må du følge oss i Brynepodden, og der skal vi også anbefale å følge Sondre Gekko Haga. Han er på de fleste plattformene, det er bare til å søke han opp på LinkedIn, YouTube, TikTok, Facebook og Instagram. Fikk jeg meg alle der nå, Gekko? Ja, det må du ikke spørre meg om, det er så mange. Men jeg sa jo det at vi skulle snakke litt om skolen din, for nå har jo du kommet på et fabrikteam, det er kontrakter, det er lønn, det er reise, det er styr og stell. Dette må jo noen hjelpe deg med å forholde seg til, det er rekning med faren. Martin Haga har vært en god støttespiller. Men på skolen, det var ikke noe skolelys. Nei, jeg skal ikke si at jeg sleit med å gå på skolen og sånn, men det er ikke den historien. Men jeg vil si at jeg gjorde det greit på skolen. Jeg gikk ut fra ungdomsskolen med 4 et eller annet i snitt. Og jeg valgte å søke på toppidrett på Vang. Der gikk jeg et år, og kjente vel egentlig at jeg følte ikke for helt at det... Skal jeg si at det ikke passet, de la godt til rette, og alt var bra, og karakteren var grei og sånn, men jeg følte ikke at jeg var, for jeg ønsket å drive med trail, så jeg var ikke klar for å, når jeg var ferdig med Vang, at jeg skulle gå enda mer skole for å nærme meg en utdanning. Så da bytte jeg til Jotto, der jeg gikk på byggfag med toppidrett. Så jeg fikk også lov til å gå på trening på morgenene, på samme måte som jeg gjorde på Vang, som funket veldig bra det også.
Og så i løpet av det året der så fikk jeg tilbud av en, om en kontrakt på et team. Og hva skal en gjøre? Det, skole er jo selvfølgelig viktig, så kids do school, er det. Men hvor ofte får du sjansen på et fabriksteam? Det var en litt sånn frekk inngang. Det er ikke for disse, men hvis du ser så Erling Braut Haaland, han har jo ikke... Nå vet jeg ikke om han har fullført det videregående, det, men... Tviler jeg på. Ja, det tviler jeg også på. Men poenget er at skal du bli så ekstremt god, er det da rom for å gå på skole, eller krever det så tidlig at du må trene og være på? Det er jo 1000-kroner-spørsmålet. Det er absolutt det, og jeg vil jo si at jeg angrer jo ikke på at jeg droppet ut nå. Men også i tillegg så er det sånn... Fotball, der kan det godt være at du vet allerede på videregående at du vil få nok penger ganske fort, for eksempel. Men min kontrakt, den var ikke, det var ikke mye penger eller noe sånt på det tidspunktet der. Så det var jo en gamble og sånn, og jeg hadde jo mye diskusjoner med farmen og teamet og alt om hva vi egentlig burde gjøre. Og jeg er nok den eneste... fra Norge så har gjort det den måten, tror jeg. Så det er jo veldig norsk å fullføre skole. Det er det. Det er selvfølgelig noe jeg anbefaler også. Men for meg så kom det til et punkt der jeg bare valgte å gjøre det sånn. Og jeg føler jo at jeg lærer jo utrolig mye. Jeg husker jo at jeg satt og skrev reiseregninger før jeg var 18, sant? Hvor mange er det som gjør det? Jeg lærer mye om sponsorarbeid. Jeg blir utrolig kjent med mange bedrifter, fordi jeg er rundt og møter dem og er på møter, og vi lager videoer sammen og bygger mye kontakter sånn. Og ja, det var valget jeg tok, at jeg hadde ikke tenkt å bli advokat uansett, men at jeg skal klare å finne meg en jobb hvis jeg, det går den veien. Og det at det er skole, det kan en alltid ta igjen. Mens idrettskarrieren, det får du dessverre bare en sjanse, og hvis ikke enda færre. Men hvis vi er litt sånn djevelens advokat her, vi snakker om den norske idrettsmodellen. De som har lykkes, som deg selv, Erling, Petter Northug, vi kan ta, altså, topp verdensnivå, de følger jo ikke den vanlige norske idrettsmodellen. Det der er litt sånn vanskelig å diskutere, for dette, da sier de ja, men de følger ikke opp etterpå, bla bla bla. Men du har jo vært veldig på tilbudssiden og vært med de unge og lært de opp, så du gjør jo virkelig noe tilbake igjen. Men allikevel, er det noe med den der kallet norske idrettskulturen, som ikke bare bra også, at det er litt jantelov? Ja, nei, det er jo det som er det store spørsmålet. Det finnes liksom ingen fasit. Noen lykkes sånn og noen lykkes sånn, og jeg vil absolutt ikke si at det finnes noe, at det er noe gale med den norske idrettsmodellen, men at noen trenger den litt annerledes, og du klarer jo ikke å planlegge hva tid du vil få en kontrakt, og du klarer ikke å planlegge om du vil bli god, så det er jo alltid en risiko som en må måle opp med alt egentlig. Så hovedtingen min var jo at skole, det kan jeg ta igjen senere, mens idretten, det har jeg bare en sjanse på. Men da kan jo jeg si, du kommer aldri til å ta den og skolen opp igjen, det er noe så. Men dette med når du har fått gull og fått så mange meriterte plasseringer, hvor mye lettere har du gjort sponsorarbeid, eller er det sånn at enda er det litt ukjent? Nei, altså, skal ikke lykke å si at det ikke hjelper å ha en verdensmester-titel med deg når du går inn på sponsormødet, så det er klart at det hjelper med gode resultater, det gjør det. Men jeg tror samtidig at det er hele pakken med at vi har stått og skrapet på dørene fremover 12, og sponsormarked, det er jo blytungt, altså du får jo nei 90% av gangene, og så får du et par ja, og de er du veldig glad for å ha med deg. Så det at du har stått og skrapt og sagt at du skal bli verdensmester når du var 12-13, og nå kommer liksom medaljen rundt halsen og kan liksom, shit, jeg fikk det faktisk til, det er klart at det er mange som har lyst til å ønske det i dag. Litt tilbake til en vanlig treningshverdag og en vega med løp, gå oss litt gjennom hvordan begynner vega? Så det kommer litt an på om jeg har løp eller ikke.
Hvis jeg har, hvis jeg ikke har løp, så er det jo trening mandag til fredag på sykkelen, der vi tre står opp, jeg står opp gjerne 7, reiser på trening 8:30, så er det en time i bilen, og da møtes vi 10-10, trener gjennomsnittlig 4 timer på sykkelen, og så er du hjem igjen, spiser lunsj, eller gjerne har med lunsj, og så er det styrketrening på kvelden, så har jo dagen gått, og nå er jeg jo heldig som har folk som hjelper meg å skru og sånn, og før så måtte jeg jo gjøre det i tillegg. Den der restitusjonen etter løp, hvor viktig det er, vi vet jo det, når det er sånn fysiske anstrengelser, så må du hvile mye og sove mye og ete riktig. Hvordan er det for deg? Ja, det er jo hvile når man kan, men ofte så er det å hvile på flyet som gjelder, og noen ganger er det å hvile mens du trener nesten, så det kommer jo veldig an sesongbasert, men nei, det er mye, det er jo mye reising, så man må liksom bare få til å hvile når man kan. Fordi hvis det er 2 løpshelger på rad, så kommer du hjem fra løpet på mandagen, så trener du 2 dager, og så eller går du hjem på torsdagen. Og da er det egentlig ikke tid til å hvile i det hele tatt, så du må utnytte den tiden du kan. Men om jeg har noe fast rutine på alltid hvordan jeg skal hvile, det vil jeg ikke si. Og så er jeg ikke sånn nordtug at jeg skal sove 15 timer om dagen, det har jeg ikke tid til. Men nei, for du sier det med tid, og dere har jo 40 løp i løpet av et år, sånn cirka. Hvor tid er det sesongen? Er det på en måte sesong hele året? Ja, nå har jeg det når jeg kjører den indørssesongen, for den er jo på vinteren, for da kjører vi indørs. Men før så har du jo gjerne sesong fra april da til oktober-november-tider. Men nå når jeg er ferdig i oktober-november, så er det jo 2 uker, så begynner indørssesongen. Så det merker jeg jo gjerne, der er litt ekstra press rundt nå, at det i forhold til skader, og du får ikke den helt samme hviletiden som du gjorde før, der du kunne gjerne ta deg en måned fri etter sesongen. Så nå handler det jo om å liksom gjøre det litt mer jevnt opp, og nå hadde jeg fri helg forrige helg, og så skal jeg ha litt fri i sommeren, og prøve å få det til å være litt menneskelig også. Du har jo som sagt 40 reisedøgn nå. Du ser litt videre nå, Sondre. Hva er målet når vi snakket om at X-Trail, der ønsker du og blir du, der blir du verdensmester, det gjør du det. Men hvor tid blir du det? Altså, hvor langt opp er de fra Trail 2? Nei, det er jo den øverste, jæveste klassen. Og det er jo egentlig litt spesielt at jeg kjører den klassen som jeg vant i fjor om igjen. Det er jo litt av egen interesse, i forhold til at det er jo kjekkere å gjerne være med og kjempe og vinne enn å gjerne være på bånden i den øverste klassen. Men samtidig så har jeg bevist at jeg er ikke i bånden av den øverste klassen, for jeg har gjort det ganske bra i X-Trail-rundene. Og nei, det er jo det som er litt spesielt, men det valget tok, og nå kjører jeg jo X-Trailen, og jeg skal nå til topp der, men akkurat hvor mange år du tar, det er vanskelig å si. Men det er litt spørt, de ser på topp nå, hvor gamle er de? Der er folk ikke fra 35 til 40. De er ganske gamle. De må jo komme seg ut snart. Ja, du må ta over deg. Men det viser jo at det er en idrett som du kan holde på for sovet ganske lenge. Ja, og det er jo en idrett der ikke veldig mange lever godt av det. Så det er ofte at de som har vært der nå, de har jo vært der mange år. Fordi at det er mange, de som ikke har nått helt opp til der du klarer å leve godt av idretten, de forsvinner jo naturligvis. Mm. Så de har jo levd godt, og de har jo bare vært der og trent og trent og trent, og de har jo blitt liksom så jækla gode. Så nå er det jo et lite utskifte der som er ganske sunt, tror jeg, for idretten. Og folk begynner jo å ta det igjen, og ja, nei, om jeg holder på at jeg er 40, det gjenstår å se om kroppen holder, men det er de som er på topp nå, de er det. Du nevnte at Spania var en foregangsland der du også har valgt å på en måte bosette deg. Hva var det som gjorde at du gjorde det? Jeg pleier å si det at det er litt sånn så langere enn i Norge, at de beste, hvis du skal bli god, så er det i hvert fall Spania da, hvis du skal bli god i langrenn,
Hadde du da bodd i Spania, eller hadde du bodd i Norge? Nei, det er et godt poeng. Så det er litt det samme at hvis jeg skal bli så god som de spanske, så måtte jeg jo gjøre det som de holder på med. Og i tillegg til at det er kaldt her på vinteren, så det er jo bedre nede i Spania, selv om det er faktisk minusgrader noen morgener der nede også. Men det var det å liksom trene med de bedre, bo med de bedre, fabriksteamet er der nede, og skal du bli som de beste, så må du gjøre som de beste. Ja, det er mye større miljø selvfølgelig, du kan dra nytte av ting som skjer rundt deg, mens jeg har sagt. Mm. Hvis vi ser litt på landslaget Norge, der er du med å representere, hvor gøy er det, eller føler du... uten å bli cocky, at det er et litt annet og dårligere nivå? Nei, jeg vil ikke si at det er dårligere nivå, men det er jo veldig annerledes å kjøre. Vi er jo alltid individuelle når vi konkurrerer, og vi gjør jo alt for oss selv hele tiden, så vi er jo individualister, deluxe idrettsutøvere, vil jeg si. Men så har vi noen konkurrenser der vi kjører på lag, og det setter jeg jo egentlig veldig stor pris på, det å kunne liksom... for vist oss frem noen ganger at vi fungerer faktisk som lag også. Det er jo litt deilig å kjenne på at han er litt menneskelig også. Av og til, så vi har noen konkurrenser der vi kjører på lag. Det er egentlig samme konsept på et løp, bare at du tar med de med tre stykker på det laget da, og du tar med de to beste tellene per seksjon da. Dette miljøet, litt prøver litt å nøste opp i det, hvor stort det er, for det når man ser på YouTube og kalenderen din, så virker det jo til å være et veldig stort miljø. Føler du at er dere gode nok å selge dere selv inn? Hva måte da mener du på? For media, altså du er jo veldig... Ja, på media. Ja, altså nei, det står jo skrapet på dørene valgt, og det har vi alltid gjort, og det gjør vi enda, så... Til slutt så må det jo være noen som sier ja her og der, og da blir det jo mer i mengden, og det vil jo si at det er en kul idrett i forhold til motorsykler og spektakulært og publikum og de tingene der, så jeg skal si, det er jo synd at det ikke er større, men da er det jo gøy å få være med på å prøve å virkelig skyde det til værs. Sånn som din far Martin, hvor involvert er han nå i teamet egentlig? Nå, den kontrakten jeg signerte i fjor, da ble han offisielt kalt manager. Så det er han ganske fornøyd med. Så det er jo den offisielle rollen, og han hjelper meg jo veldig med sponsormarkedet nå og de tingene der. Og så har han jo vært med som trener når jeg var yngre selvfølgelig, som gjerne de fleste fedre er. Men nå så har han litt annen rolle, den sponsor som sagt og de tingene der, og han brenner jo for sporten vel så mye som jeg, og gjerne for mye noen ganger, og nå er vi jo snakket mye om å søke om å lage en ekstrailrunde her i Stavanger på DNB Arena i 2025, og vi håper jo at det går igjennom, og det er han er jo i toppen og leder det også. Han brenner absolutt for sporten og meg. Vi har jo sagt dette i Brynepodden, at i idretten, og særlig fotball, synes jeg på herresiden, så har du overivrige foreldre som går... Ja, overivrige, altså bare... Hvordan er det sånn du også tenker at far nå tar det litt rolig nå? Ja, altså, blir det for mye, så har jeg ikke et problem å si fra det, men ofte så er det jo mye, mye bra, tenker jeg, og skal jo mer bare være... takknemlige for de fedrene og min far som er med og gjør det sånn, og selvfølgelig det funker ikke for alle, det er utallige situasjoner der det blir knistringer mellom foreldre og idrettsutøvere og sånn også, så ja nei, det jeg setter i hvert fall mer pris på det enn hva jeg kan være sur for, det gjør jeg. Hvor lange tidsperspektiv har dere når dere på en måte setter i gang med å få et nytt team og nytt lag og alt mulig? Altså, er det sånn en kamp om gangen, eller en sesong om gangen, eller hvordan er det dere jobber? Nei, så nå har jeg signert en toårskontrakt, og alle kontrakter er jo selvfølgelig forskjellige, og det er jo litt sånn, det som er fint med lange kontrakter er hvis du gjør det dårlig, så har du fremdeles en kontrakt, og det som er drit hvis du har en kort kontrakt, og du gjør det dårlig, så forsvinner den jo.
Men så det motsatt igjen, hvis du har en lange og gjør det bra, så vil du gjerne ha mer lønn eller bedre kontrakt. Så det er jo litt sånn, gjerne sykling og fotball og alt, så er det jo litt tilfeldigheter og sånn, men at vi setter oss mål for det vi skal oppnå, og blir enige om det sånn vi skal jobbe, og så kommer resultatene når de kommer. Ja, jeg må rett og slett spille av litt ifra når du trener, for det synes jeg var litt kul lyd. Ja, det er jo mest litt. Det er jo litt småfarlig også, dette. Ikke bare litt. Ja, nei, altså, jeg pleide jo å si at det ikke blir så mye skader, sånn sett, men det går ikke så fort som i mange motorsportidretter. Så du slipper de den kraftigste slagene. Men nå har jeg har 20 sting i fjeset, og en knokke nase, og et kragebein, og nå har jeg to ankler, så er jeg ganske på skakk også. Noen skader, det blir da, men det kan vel skje når du går i trapp og får rekke kjøleskapet også. Så skader blir det, men det er en del av gamet. Det er en del av gamet, og nå videre ut året, så er det jo en del spennende løp som har sagt. Er det noen sånne løp så er liksom, oi, det gleder jeg meg til, det har jeg lyst til å gjøre det godt i? Ja, resten av denne sesongen, tenker du? Ja, tenker på det. Ja, nå har vi jo enda VM, og selvfølgelig skal jeg jo alltid prøve å vinne VM-rundene og gjøre det godt i de, og det er alltid deilig litt på slutten av sesongen, og hvis du får til noen gode løp på slutten, så gir det litt motivasjon til vintertrening og sånn, så. Hva skal jeg si? Om det er mer nå enn det er i starten, det tror jeg ikke. Jeg har nok suget 24-7 uansett, faktisk. Litt tilbake til oppveksten din på Hommersåg. Hvor mye får du tid og så pleier vennskap med kompiser? Sånn, følger de deg og sender deg meldinger og heier på deg? Eller er det sånn at du må, at det er litt vanskelig når du bor i Spania? Ja, altså, jeg skal jo si meg ganske takknemlig med den vennegjengen jeg har fra Hommersåg. Det er jo en, jeg vet ikke, kan man kalle det en sære gjeng, vil jeg si. Men, nei, jeg vil jo si at de på Hommersåg er sære, da. Ja, det er noe med det. Nei, så når jeg er med de, så da er jeg ikke trail gecko, liksom. Da er det mer sånn, fader, var det, hvordan gikk VM? Nei, det gikk bra, vent, altså. Hvordan var damene på løpet? Det er litt mer den holdningen, og vi går, og jeg er ikke så interessert i, liksom, snakke om trail med de egentlig, altså jeg snakker selvfølgelig om trail, men at vi, når jeg er med de, da er jeg den lille drittungen, så dropper skolen. Ja, litt, disser deg litt for den. Det er ofte jeg får den, at fader, hva har du fullført av skole egentlig? Stemmer det. Så det er jo den kompisholdningen, og det snakker jo med de ofte, og vi planlegger ofte mye ting når jeg kommer hjem og sånn også. Helt til slutt her, Sondre, hvor er det vi kan se disse løper dine og følge deg? Det må du gi oss et litt innblikk. Ja, så de har jo egne livesendinger på altså xtrail.com, der de sender det når det er løp, selvfølgelig. Og det samme gjelder utendørssesongen. Og så er det jo, prøver vi å få til litt TV-tid på norsk TV, der oppsummeringer og pressemeldinger og de tingene der, og så finnes det jo apper som viser livescoren live på Trail GP Live på nettet. Og så går det an å søke på en hjemmeside som dere har, sett til sondregekkohaga.com. Og der finner du det absolutt meste du måtte trenge for å finne kalender og nettsider og det du måtte trenge. Det var en fornøyelse å ha deg på besøk, Sondre Gekko Haga, og med skal følge deg. Nå er det videoen som går her med deg som trener, og bare til anbefale å gå inn på YouTube-kanalen din, Sondre, for den var kul. Tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til Brynepodden, og masse lykke til med videre VM-løp, og ikke minst nå er det løp til helga igjen.
Og husk, du hørte på Brynepodden, og vi i sommermodus, men det blir ny podcast, og neste torsdag blir det slept om morgenen. Tusen takk for fulle. Brynepoddene.